Møteledere, god landsmøte. En tillitsreform må ha som mål å øke kvalitet og trivsel i komplekse offentlige tjenester. En tillitsreform handler ikke om frislipp av kontroll, men er et sett med prinsipper som flytter makt og kontroll som må innarbeides over tid, gjennom et langsiktig arbeid etter tre dimensjoner. 1. Økonomisk autonomi, som innebærer å frakople enkelte aktiviteter og beløp, men fastholde på fastlagte rammebudsjetter. I praksis handler det om at enheter får beholde både underskudd og overskudd. 2. En flatere organisasjon, som innebærer lettere tilgang til leder. Dette kan tvinge ledere til å gi slipp på kontroll, samtidig som de gir en mulighet til å komme tettere på førstelinja, og således være en rådgiver for sine medarbeidere. Dette innebærer at ansatte får større fleksibilitet i hvorledes de utfører arbeidsoppgavene og får lov å ta mer ansvar, også kjent som oppdragsbasert ledelse. Den siste dimensjonen handler om å redusere kontrolltiltak og målinger for å kunne bruke mer tid på kjerneoppgavene. Regler og rutiner akkumuleres over tid. Politikere, utvalg og styrer etterspør tall og oversikter, noe som øker dokumentasjonskravene. Så er det også et ugjenkallelig faktum at regler også oppstår for arbeidstakere for å sikre forutsigbarhet og trygge rammer for seg selv. Vårt første skritt på veien innebærer å etterspørre enheten om hva de opplever er nødvendig kontrolltiltak og dokumentasjonskrav innenfor det kommunen har pålagt, og hva som kan fjernes. Det som er klart så langt er at de statlige rapporteringskravene overstiger langt de kommunale pålagte rapporteringer og arbeidstakernes selvvalgte rapportering. Det gjelder samtlige kommunale enheter. En tillitsreform er en endring av prinsipper og regler. Det er ikke et farvel til målstyring eller regelstyring. Tillitsreformen skal bidra til at det blir målstyring i stedet for regelstyring. Det betyr heller ikke at ledere skal abdisere lederrollen, snarere tvert imot. Ledere må følge opp, men i kombinasjon med økt ansvar og fleksibilitet i hvorledes de ansatte skal utføre sine kjerneoppgaver. Slik jeg ser dette, er det en viktig prosess i offentlig sektor som Senterpartiet er pådriver for. Tillitsreformarbeid er midt i ryggmargen på Senterpartiets ideologi og vårt syn på det myndige mennesket. Derfor har Kongsberg og også Øvre Eiker satt i gang dette arbeidet nå fra nyttår. Lykke til de andre kommunene. Dette er en god sak å ta med inn i valgkampen.